Nå har jeg akkurat mottatt en pakke fra Amazon i USA med en ny type dings, og vi skal ta en titt på hva dette er for noe. Her er altså pappeskene som har skjult denne esken, og vi skal ta en nærmere titt nå på rett og slett Steadicam for iPhone. Der er esken åpnet, og nå skal vi straks i gang med å montere opp. Fått montert opp iPhone på Steadicam-en. Så når jeg nå skal bevege meg gjennom leiligheten, så vil vi forhåpentligvis få en litt flytende og fin bevegelse. Vi starter da med DVD-veggen. Beveger oss over her og retter oss innover mot gangen. Så havner vi her inne i studio, hvor jeg for tiden jobber med å gjøre ferdig barneplata til elgene. Bare si at Steadicam er godkjent. Den skaper fine, flytende bilder.